Velkommen. Vi fortsetter med funksjoner, og nå skal vi se hvordan vi kan vise hvordan en funksjon ser ut grafisk. Og det skal vi gjøre med eksempelet vi allerede har gjort med denne personen som er ute og løper. Før vi går løs på det eksempelet, så skal vi studere litt nærmere på hvordan vi kan vise ting grafisk. For å få til det må vi vite litt om et koordinatsystem. Et koordinatsystem, det lager man ganske enkelt ved å ta to tallinjer og sette i et kryss på denne måten her sånn. Den tallinja som ligger vannrett eller horisontalt, den kaller vi for x-aksen. Noen ganger kalles den også for førsteaksen. Den loddrette linja, den som går rett opp og ned, den kalles for y-aksen. Huskeregelen kan være at y går mot sky, og den kalles for andre aksen. Et koordinatsystem fungerer på en slik måte at vi trenger to verdier for å sette punkt i dette koordinatsystemet. Siden dette her er tallinjer, så har man verdier oppover og nedover langs disse aksene. For eksempel minus 1, minus 2, minus 3, og 1, og 2, og 3, og 4, og så videre. Tilsvarende har vi på x-aksen, har vi også verdier, både på positiv og negativ side. 1, 2, 3, 4, minus 2, minus 3, så har vi minus 1 inni her. Punktet i midten, der hvor disse to aksene møtes, det kalles for origo. Og i origo så er både verdien til x-aksen 0, og verdien til y-aksen 0. Når vi skal plassere et punkt i et koordinatsystem, så gjør vi det ved å gå så langt ned eller opp som den verdien vi har på x. Og så går vi så langt opp eller ned som den verdien vi har på y. For å få til dette så trenger vi noe som kalles et koordinat. Og et koordinat, det består av to tall. Et koordinat består av to tall. Det består av en x-verdi, og det består av en y-verdi. Så for å sette et punkt i et koordinatsystem, så trenger vi både en x-verdi og en y-verdi for å få til dette. Disse tallene, de henter vi fra funksjonen. Så hvis jeg nå skal plassere et punkt i x lik 3, skal vi se, får riktig farge her, x lik 3, og y lik 2, så gjør jeg det på følgende måte. Jeg går 3 bortover på x-aksen, og så må jeg gå 2 oppover på y-aksen. Så jeg går først 3 bort på x-aksen, og så 2 opp på y-aksen. Og der setter jeg et punkt. Så dette punktet her, det er punktet x lik 3, y lik 2. Disse verdiene, de henter jeg fra tabellen. Og nå skal vi ta kjapt eksempelet som vi hadde i forrige film, der vi så på strekningen som funksjon av tiden til ei som var ute og trena.
Hun løp 160 meter per minutt som hun løp, pluss at hun varmet opp med å gå 500 meter. Så strekningen hun tilbakelegger, den er altså gitt ved denne funksjonen her. Og her ser vi strekningen er avhengig av tiden, og tiden er da den variabelen vi har kontroll på. Hun bestemmer selv hvor lenge hun løper. Og da fikk vi laget en tabell som var ganske lik den her. Det er en liten forskjell. Strekningen her er målt i kilometer, mens i vårt eksempel så målte vi strekningen i meter. Det man skal ta en titt på her nå, er disse tallene som står rett ovenfor hverandre. For hver av disse tallparene, de danner et koordinat. Så nå lager vi oss et nytt koordinatsystem som passer til vår oppgave. Og nå kaller vi ikke aksene for x og y, men jeg kaller x-aksen for tid. Og den måles i minutter. Og y-aksen, den kaller jeg for strekning, og den måles i meter. Og så gjelder det å finne litt sånn fornuftige verdier her. Her ser vi at minutter den går fra 0 til 100. Så da kan vi kanskje ha 20, 40, 60, 80 og 100 minutter. 20, 40, 60, 80 og 100 minutter. Vi kan selv velge skalaen her, men det må være på en måte lik avstand mellom tallene, så hvis jeg går da en strekk bort fra 20 til 40, så må det være like lang avstand mellom 60 og 80. Strekningen i kilometer, den ser vi går fra 0 til 16, så da kan vi kanskje ta 5, 10, 15 og 20 kilometer. 5, 10, 15 og 20 kilometer. Da skal vi tegne inn strekningen som hun tilbakelegger, og da ser vi at i origo, der begge aksene er 0, da har hun løpt 500 meter. Da blir det en liten prikk sånn omtrent der. Ikke helt nøyaktig når man gjør det slik på hånd, men det gir i hvert fall et godt bilde av hvordan det ser ut. Etter 30 minutter, da er vi midt mellom 20 og 40 her, da har hun løpt 5,3 kilometer, så da går vi opp litt over 5, da lager vi en prikk der. Jeg går bort til 30 og opp til 5,3. Etter 60 minutter, da er vi her, da har hun løpt 10,1 kilometer, så da blir det en prikk omtrent der. 80, 13,3, da er vi sånn litt over midt mellom 10 og 15 kilometer. Får vi en prikk der. Og når hun har løpt i 100 minutter, da har hun 16,5 kilometer tilbakelagt, så da er det litt over 15. Ja, omtrent. Det er sånn. Og da ser vi at disse punktene her, de danner en linje. Skal prøve å skravere hvordan den linja vil gå. Noe sånt. Det skal være en rett linje. Helt nøyaktig blir det ikke. Men det fine her er at nå har vi markert av 5 punkter, og så trekker vi en linje gjennom det. Hvis vi nå ønsker å vite hvor langt hun lang strekning hun er tilbakelagt når hun har løpt 40 minutter, da kan vi bare lese grafen, fordi den dekker kontinuerlig alle punkter, så da kan vi lese her, og så ser vi at det er sånn cirka 7 kilometer, kanskje litt under. Helt nøyaktig får vi det hvis vi bruker digitale hjelpemidler, men det som var viktig her var prinsippet for hvordan man lager en funksjon
grafisk i et koordinatsystem.